Dere kan gjerne se forelesningene, 45 forelesningene spesielt, på litt raskere tempo. Og hvis dere da gjør, dere bare følger den linken her, ligger som en ny post helt øverst nå. Du følger den linken der, som ligger på Facebook-gruppa vår. Og når du trykker på den linken, da trykker du på den knappen der, Request the HTML fanplayer. Og når du gjør det, du kan ta en liten test da. Og når du gjør det, da får du det der HD-symbolet helt nederst der. Og så når du velger det, så har du speed, du har to ting, quality og speed. Da får du en ekstra mulighet med speed, hvis du velger en HTML-player. Slik at du kan velge om du vil se med normal speed, 1.25 eller 1.5. Og hvis dere velger to, så blir det sånn pipestemme. Så det tror jeg litt. Hvis du har 1.5 da, så betyr det at en forelesning varer jo 45 minutter. Så deler vi det på 1.5. Er det nok så vet hva det blir? Jeg lover å ta frem kalkis. 30, ja. Så da ser du en forelesning på en halvtime. Så det kan dere selv bestemme. Hva dere synes er hensiktsmessig, eller om kanskje du vil ha normal tempo, det er også en mulighet selvfølgelig. Så kan du se her, det neste er rett og slett de linkene som vi har lagt ut. De ser sånn ut. Tok det litt tid da, men det er Facebook-siden. Og så er det Panorama, som er uavhengig nettaviser. De har både store og små saker. Vi så det var et fors på Glomboet som ble lagt ut der. Og hvis vi da bare trykker på så hyperlinkene der da, så kommer vi hit nå. Og her er altså den uavhengige nettavisen vår, og følg gjerne på Facebook og lagre den her som favoritt, panorama.himolde.no. Og skal vi se om vi finner den her da. Ja, jeg tror det var litt lenger ned her et sted. Ikke forbi? Skal vi se. Opp, der er det, ja. Der var det. Og det er til og med skrevet på engelsk, da. Jeg tror det er en del, de har en del sånne freelance-journalister, han redaktøren der, både norske og utenlandske, og noen skriver på engelsk. Så da får du med deg hva som skjer på campus, og nesten sagt i verden for øvrige, for de har en del internasjonale saker i tillegg til lokale saker. Og så er det e-student, og så er det Høyskolesenter i Kristiansund, så er det Karriereforum, og så er det vernepleierutdanninger og sykepleierutdanninger, og Petroforum og så videre. Så gå gjerne på Facebook-siden vår, altså Matt100, og like de respektive Facebook-siden der hvis dere synes de er interessante, og gjerne lag som favoritter. Da går vi tilbake til business, og da går vi på side 169. Vi går faktisk på 170 blank, skal vi gjøre nå. 170. 170. Eksempel. Og der hadde vi at total enhetskost. At dere skal ha i hodet. Hva er total enhetskostnad per definisjon? Ja. Kostnad, det er på antall, ja, det var så bra at jeg tror jeg har lyst til å skrive det akkurat sånn som du sa det. Kostnad delt på antall. Og hvis vi skriver det matematisk, så er kostnaden ofte k av x. Sånn. Bruker noen å skrive? Noen bruker å skrive at totalkostnad av x, det smaker bra. Og så delt på x. Det er helt riktig. Og så skriver vi det konkrete eksempelet vi hadde i forbindelse med den forhandleren som solgte, jeg tror det var iPhone 6, som hadde laget og modellert utgiftene sine, slik at den der på totalkostnaden var da beskrevet av en andregradsligning, som var 0,75 x i andre, pluss 150 x,
plus 85.000 delt på x. Og hvis vi nå skal finne en derivert av det her, så kan vi da bare derivere det uttrykket her. Og hvilken regel skal vi bruke da? Hvilken regel skal vi bruke hvis vi skal derivere det uttrykket her? Vi skal x-derivere det uttrykket her. Hvilken regel skal vi bruke? Riktig, u delt på v, ja, for det her er derivasjon av en brøk. Så det er fullt mulig å gjøre det på den måten, men husker dere hvordan måte vi gjorde det på, for vi hadde en work around. Vi omgikk det der brøkgreia i forrige uke, fordi at vi ikke hadde lært om derivasjon av en brøk i forrige uke. Så hvordan work around og alternativ måte kan vi derivere den her på, uten å bruke av en brøk? Hvordan måte kan vi derivere den her uttrykket, som jo en brøkfunksjon, og da må vi bruke derivasjonen av en brøk. Men hvordan måte kan vi unngå å bruke derivasjonen av en brøk her, og derivere den her på en alternativ, men like god måte? Ja. Ja, det var riktig. Altså, siden x-en her er en fellesnevner, da kan vi bruke den regelen som vi husker kanskje fra tidligere, at a pluss c delt på b, det er det samme som a delt på b pluss c delt på b. Og det er fordi at når b-en her er den samme fellesnevner, da kan vi dele hver enkelt. Og hvis vi gjør det, så deler vi en x-en der på en x i andre der, og da blir det 0,75 x i første bare, og så går den x'en der mot den x'en der, og det eneste grunnen til at det går er at det er fellesnevner, og bare derfor. Pluss, så er det her 85 delt på x. Som er det samme som x i minus 1. Og da kan vi bruke den vanlige regelen igjen, som sier det at f derivert av x minus 1. Da kan vi bruke den regelen der som det samme resultatet. Så jeg har ikke tenkt å gjøre dette på tavla, det får dere gjøre selv. Deriver dette for det vi har gjort før, vanlig måte. Deriver det her med brøk. Og det skal selvfølgelig gi samme svar. To forskjellige måter som er like gode begge to. Så her ser vi på side 170, det her er form 1, og form 1 er brøkkmåten. Og form 2, når vi bruker denne ligningen, så kan vi skrive den på denne form 2 her, som gjør at vi kan bruke den vanlige derivasjonen. Da skal vi gå over til kjerneregelen og går på 171. 171, kan vi slå opp der alle sammen. Kjerneregelen. 171. Og da vil jeg starte med å spørre igjen, hvor mange av dere har hørt om kjerneregelen? Opp med han. Ja, det er godt under halvparten. Ok, men da starter vi forbindelsen, og skal vi utlede litt teori. Og etter teorien så skal vi gjøre det litt mer i praksis. Kjerneregelen og den teorien her, den synes jeg er ganske bra selv, og ganske elegant. Fristet til å spørre litt teoretiske spørsmål i kanskje noen sammenhenger som kan passe. Kjerneregelen, side 171. Og starter vi å bare skrive opp setninga, og så beviser vi eller forklarer eller lager egne private huskeregler etterpå.
Man gitt at du har funksjonen u lik g av u, nei, y lik g av u, der u igjen en funksjon av h. Og det her litt teknisk da. Så jeg bare skriver opp veldig kort. Y er lik f av x. Og så skriver jeg altså at y er også lik g av u. Der u en funksjon h av x. Det veldig teoretisk, så vi skal se på noen eksempel som konkretiserer dette på. Da en deriverte av x, det lik g av u derivert, gange u derivert. Eller om vi vil, vi skal spandere på meg her og skrive det her, alternativ skrivemåte, er å skrive at den der, df av x, dx, det samme som dg av u, du, gange, du, dx. Dette ser skremmende ut, men vi skal lage så gode regler at vi håper at vi greier å huske det. Dette kort notasjon. Dette Leibnizes notasjon, og de like bra begge to. Grunnen til at jeg veldig tilhenger av denne her Leibniz-definisjonen følgende. Jeg skal bare kladde et lite eksempel på siden her, som vi har, for da forstår vi litt teorien litt bedre. Og her har vi litt god plass. Så det det nederste eksempelet på side 170. Jeg bare kladde det litt her. Så skriver det her. Eksempel. Side 171. Da f av x lik x i andre pluss 2 opphøyd i tiende. Da kan vi skrive en forenklet funksjon. Funksjon. Som g av u bare lik u opphøyd i tiende. Hvor da kjernen u lik x i andre pluss 2. Vi tar det her som et eksempel nå, slik at vi gjør det parallelt med at vi tar teorien. Så kommer min store huskeregel, som jeg synes veldig bra selv, som ikke står i kompendiet. Det blir bare 2-3 linjer, og de 2-3 linjene får vi plass til rundt her. Så alle slår på side 171, for det vi nå skal gjøre en kjempegod huskeregel, synes jeg iallfall, som ikke står i kompendiet. Og grunnen til at den ikke står i kompendiet at det her en derivasjonsoperator, slik at vi kan, det her egentlig ikke en brøkk. For det ikke sånn at vi kan ta den d-en der og stryke mot den d-en der. Og den d-en der strykes mot den d-en der, det ikke lov. For det ikke en brøkk. Det bare ser ut som en brøkk. For det ikke lov å stryke d-en mot d-en. Dette betyr at vi skal derivere u-en, derivert med hensyn på x. Så det her en derivasjonsoperator som skal virke på u, så det egentlig ikke en brøkk. Men som en huskeregel for det vi nå skal gjøre, så kan vi behandle dette her, og den her, som om det var en brøkk, selv om det ikke det. La oss se på følgende ting. Huskeregel, derfor skriver vi nå, huskeregel, skråstrekt manipulasjon. Og det her kan dere skrive ned, for det her ganske fornøyd med selv, altså. Men det en huskeregel, men det egentlig ikke helt lovlig, for nå skal vi behandle det her som om det var en brøkk, selv om det ikke det. Du enig i at
det er alfa av x. Det er x, det er det samme som. Det, nå tar jeg bare venstre siden her. Men vi vet jo det, som et eksempel her, at f er det samme som g. F og g er det samme, når vi har at u'en er dette her. Så f av x er det samme som g av x. Er det samme som g av u? Gitt at u'en er dette. For her står det jo u oppe i tiende, der u'en er det her, men her står det også bam bam oppe i tiende. Så det er samme funksjon. Bare at vi har definert oss, i stedet for å skrive hele dyret der, så kaller vi det dyret der bare for u, og det er jo lov. Så det vi har gjort her er egentlig bare en omdøping, men det er samme funksjon. Ja, man sier at det her er samme funksjon, da er det bare d dx, og i stedet da for det her, så setter jeg inn den her som er g av u. Jeg har ikke gjort noe jeg er galt enda. Dette er jo riktig, og dette er fullt lovlig, for de er jo like. Men så kommer det her nå at denne er en funksjon av u, og dette skal vi derivere med hensyn på x. Så der er noe som skurrer. Kjøper dere det at 8 delt på 8 er selvfølgelig 1. Det vet jeg. Whatever delt på whatever er fortsatt 1. Bare dette noe er det samme opp og nede. Ja, men da velger vi bare du da oppe, delt på det samme nede, du. Og det må jo også være like 1. Så jeg ganger bare med 1 her, det er lov. 7 ganger 1 er fortsatt 7. Så det er alltid lov å gange med 1, og det er det samme. Ok, men da, i stedet for den eneren her, da, nå skriver vi opp bare det her. Det var en ren oppskrift. G av u, det er x. Og den eneren der, jo, men det er det samme som du, delt på du, for det er jo bare like 1. Jo, men nå bruker jeg bare det at 7 ganger 3 er det samme som 3 ganger 7. Og jeg kan også bruke det her at 1 delt på 7 ganger 3 er det samme som 1 delt på 3 ganger 7. Slik at jeg har lov å flytte rekkefølgen under der også. Det er jo det samme. For det her er jo 1 over 21, 1 over 21. Så det er fortsatt riktig. Så jeg tar og bytter det er rekkefølgen på så to karene der. Det er g av u, det er u. Ganger du, det er x. Ferdig. Skriv dette inn på 171. Her er det god plass. Skriv dette inn på 171. Der er det god plass. Dette står ikke i kompendiet, for det er litt sånn halv uoffisielt. Men det er en knakende god huskeregel. La oss se hva som egentlig foregikk her. Vi har en funksjon f av x, og den skal vi derivere. Det er businessen. Så la oss rekapitulere og forstå bakgrunnen til en setning her en gang til, så la oss repetere prinsippet. Det vi skal gjøre her er bare å derivere en funksjon sånn som dette her. Det er jo bare d f av x dx. Det er bare en deriverte. Ok.
Og det en f av x kan være et eksempel. Det bare et eksempel, altså det ikke går generelt, men det kan for eksempel være en sånn funksjon. Jo, men nå bare skriver vi opp en forenklet funksjon. Så gjør at verden blir litt enklere. At vi skriver denne bare g av u, som fortsatt u oppe i de tiende. Og denne jo fortsatt bam bam oppe i de tiende. Man kan bare kalle hele det dyret der for u, og derfor så jo disse de samme. Forutsatt at kjernen x i andre pluss 2, som står der, da de lik. Bare at her skriver det i termer av x, det lov, mens her bare skriver det i termer av u, som den nye kjernen vi har definert oss. Og de fortsatt de samme. Ok, så det eneste jeg har gjort, overgang derfra til dit, siden f og g den samme, så kan jeg bytte ut bare f-en der med g her. Så overgangen derfra til dit har ikke gjort noe galt. Det lov. F og g det samme, bare til nye navn. Ok, det var triks 1. Steg 1, eller triks 1. Så hvis vi kaller det her for 1 da her nå, så har vi kommet så langt. Så det triks 2. Og det rett og slett bruker det at 8 delt på 8 1. Det trikset har vi repetert mange ganger. Men vi trenger ikke bruke 8, vi kan for eksempel bruke du, du. Det jo lov. Det jo en liten størrelse, men det fortsatt riktig. Ja, og da kan vi bare gange da med den eneren der. For det her jo bare vår ener. Det her bare lik 1. Og det her triks 2. Så jeg bare ganget med den ene del også. Ja, ok. Da tar vi siste, tredje og siste trikset. Triks 3. Det foregår her. Og det eneste jeg har gjort her, jeg har 7 ganger 3, 3 ganger 7, og så bytter jeg bare rekkefølgen på sakaren her i kjelleren, og det lå. Med andre ord, jeg har tre triks, som egentlig tre triks vi har brukt flere ganger i det kurset her, men nå bruker vi alle tre samtidig. Det en god huskeregel for å bevise eller utlede eller rettferdiggjøre kjerneregelen. Og så kan vi da bruke den regelen til å faktisk utlede akkurat dette eksempelet her. Og la oss se på det her. Du tar bort det der, hvis det greit. Jeg skal vente litt til, kanskje. Holder ikke ferdig, så da venter jeg litt til. La oss ta eksempelet, for dette ble veldig teoretisk. Så la oss se på eksempelet. Jeg skriver opp igjen den her. Jeg spanderer på om å skrive det opp igjen. Og det altså eksempelet nederst på side 171, som f av x er lik x i andre pluss 2, opphøyd i tiende. Og så skriver vi forenklet funksjon. Forenklet funksjon. Som lik, det kaller vi som regel g av u da, som lik u opphøyd i tiende, hvis da kjernen u x i andre pluss 2. Da sier kjerneregelen, kj-regel, at hvis vi tar og deriverer den der, derivert, altså x-deriverer den da, det det samme som, ifølge kjerneregelen, da må vi først ikke gå rett på tal nå, ikke begynne å derivere med en gang. Generelt, skriv opp den regelen der først, bokstavene først, og så begynner vi å gjøre businessen. Som er lik.
det g av u du gange du dx lik. Så tar vi å uderivere en karen her. Og hvis vi skal uderivere u I tiende, hva får vi da? Er dere som tar det I hodet? Uderiverte av u I tiende, hva det? Det har jeg lyst til å ta I hodet. 10 u I niende, ja, helt rett. Så det for da går tieren ned, og så trekker vi fra 1. Det en standardregel som vi lyst til at dere skal ha I hodet. Når vi deriverer denne, med hensyn på u, så går tieren ned, og så trekker fra 1. Da blir det altså 10 gange u opphøyd I 10 minus 1. Vi kan skrive 10 I niende med en gang, men sier at vi kanskje litt usikre I begynnelsen, så jeg litt forsiktig, og så går vi rett på sak litt senere. Da vi ferdig med hovedfunksjonen, eller forenklet funksjonen. Og da sier kjerneregelen at da skal vi også derivere kjernen u. Ok, og den skal x-deriveres. Og hvis vi x-deriverer den der, hva får vi da? Hva en x-deriverte av x I andre? 2x, ja. Og hvis vi x-deriverer den der, toeren, så får vi? Så får vi? 0, ja, for den flatt. Det riktig, så hvis vi deriverer denne, så får vi 2x. Gange 2x der nå. Og det eneste som gjenstår nå, at nå kan vi sette inn igjen for u. For vi vil ikke sette to streker under svaret her, for vi vil ha alt I funksjonen av x. Og så setter vi inn. Og da får vi 10 gange 2, det samme som 20. Og så setter vi inn for u, opphøyd I 9, gange en x'en der. Og u'en var denne, x I andre pluss 2. To strekk bak, to strekk foran. En liten ting til jeg har lyst til å vise dere. Hvis vi går nå og ser på den her nå, på side 171 en gang til, så har jeg skrevet den her nederste på Leibniz-form på side 171. Hvis dere vil, så kan vi nå spotte allerede her hva eneren vår Det her. Våre ener. Så allerede der, hvis vi bare stirrer dette uttrykket I senk, så ser vi at dette våre ener. Så det vi gjør her, mellom linjene, ikke sant? Her det vi skyter inn våre ener, men vi ser den allerede her, og så har vi bare snudd litt om på. La oss bare ta en liten kikk på øving 3, oppgave 6. Vi trenger ikke ta fram nå, for vi skal bare se på det muntlige sammen. Se på den øverste. Der. Der mener jeg at der skal vi på A, så skal vi bruke kjerneregelen. Og hva kjernen der? Hva u'en vår? Eller hvis vi starter på A, hva vår forenklet funksjon? På den første der. F av x er like... tredje kvadratrota av x I andre minus 1. Hva vår forenklet funksjon, Arno? Hvis vi bare ser det, vi skal ikke løse det nå, vi skal bare se I prinsipp at vi gjør de riktige valgene, så får dere gjøre detaljene etterpå når jeg og hjelpelærer nede sammen med dere og hjelper dere. Hva den forenklet funksjonen? I denne tilfellet g av u. Ja.
Ja, det riktig som begge sa, helt rett. U opphøyd i en tredjedel, ja. For det at tredje kvadratrota, det bare en overhipp måte å skrive opphøyd i en tredjedel på. Og så det nok av kjernen dyrene i midten her. Det betyr hvor U, hva da vår kjerne i dette tilfellet? For at disse to skal være lik, hva må U da være? Ja, x i andre minus 1. Hva forskjellen på oppgave A og B da? Har det samme kjerne? Oppgave A og B? Ja. Da det samme kjerne, men hva forskjellen? Det ene deling, og det andre ikke. For det her nøyaktig det samme, bare at den står i kjelleren. Men når ting står i kjelleren, i oppgave B, da får vi at G av U da lik hva for noe opp med en hand. Ja, riktig. Det U opphøyd i minus en tredjedel. For det at i B-oppgaven så det bare at ting står i kjelleren. Og det at ting står i kjelleren, det samme som minus der nå. Det bra. Her det to måter å løse en oppgave der på. Her oppgave C. Hvordan skal vi derivere dette leddet her? Er det noen forslag? Er det noen forslag? Kjerneregelen vi snakker om, det derivasjon av et produkt? Det jeg har lyst til. Jeg har lyst til at vi nå skal skrive opp dem, helt oversikt over de brøkkreglene vi har lært så langt. Og da skal jeg, før vi fortsetter på øvingen vår, så vil jeg da, at, for det har vi ikke gjort i kompendien, så la oss se om vi finner litt plass. Jeg tror litt plass nederst på 172, der har vi litt plass. Hvis alle slår opp der, så skal vi lage noe som ikke står i kompendiet. Jeg bare kom på det nå, at det kan være lurt. Nederst på side 172, så la oss gjøre det. Nederst på side 172, der har vi litt plass, og det står ikke i kompendiet, så gjerne skriv det her rett inn, for jeg kom på det her nå. Oversikt over derivasjonsregler. Så langt i hvert fall. Det finnes flere derivasjonsregler i verden enn det vi skal skrive opp nå, men det en god oversikt, og det gjør jobb i de aller fleste tilfellene. Punkt 1. Den viktigste og mest brukte derivasjonsregelen, jeg nesten sagt i verden, som vi vil at dere skal ha i hodet. Hvilken derivasjonsregel tror dere det Den største, viktigste og mest brukte derivasjonsregelen, som den første derivasjonsregelen vi vil skrive opp når vi nå skal skrive en oversikt over alle derivasjonsreglene vi har lært så langt i dette kurset, det Det den at hvis du har en funksjon som a gange x opphøyd i nt, da den deriverte av den der, hva for noe? Ja, helt rett. Det den største og viktigste derivasjonsregelen, som sier at når vi skal x-derivere en sånn kar, så bare putter vi den karen opp i himmelen der ned, jekker ned på bakken, kommer n der ned, og trekker fra igjen. Det den store derivasjonsregelen som vi vil at dere skal ha i hodet. Og den sånn vi skal ha inn i blodet med en gang, slik at vi kan nesten slippe å slå opp i kompendiet eller formelsamlinga,
når den kommer ut efter høstferien en gang, så slapp dere å slå opp, for vi har det i hodet. Dere må ikke pugge det, men det veldig lurt. To. Hva den neste derivasjonsregelen dere tror at jeg har lyst til at vi skal bruke? Og sette opp i oversikten, så fortjener en plass på oversikten. Jeg tror ikke det en tre eller fire regler som får plass i denne oversikten her, så vi får mer enn god nok plass nederst på side 172. Hva tror dere? Hvilken regel? U gange V, ja. Derivasjon av et produkt. Bra. Altså, hvis vi har et U gange V-type, altså derivasjon av et produkt, da blir det pil F derivert av X er samme som U derivert gange V pluss U gange V derivert. Altså indianer i fjerde regelen. Husk regelen om du vil. Det helt rett. Det også en så viktig regel at den fortjener en plass her på oversikten vår. Og så den tredje og kanskje den siste som fortjener en plass, det hvilken regel? Den tredje og siste derivasjonsregelen som vi skal fortjene en plass her, det hvilken regel? Kanskje vi skal fire. Kanskje vi skal fire. Men den neste da, som litt i slekta med nummer to, så to og tre litt beslekta, det U delt på V, ja. Bra. F av X altså derivasjon av en brøk, U delt på V. Og når vi tar U delt på V, så blir det F derivert av X lik U derivert V minus U V derivert delt på V i andre. Og så her litt beslektet. Så har jeg to UV-reglene om vi vil. De litt beslektet. Så to og tre, de i nær familie, mens den her ja, noe for seg selv, skal jeg si. Ok. Den fjerde og siste regelen som jeg har lyst til å ha med, hva tror dere det? Helt rett, det kjerneregelen. Og hvis vi skriver ned kjerneregelen, så hvis vi ser litt symmetri her nå, vi starter med å skrive en funksjon, sånn som dette, og så får vi bam bam resultatet. Hva skal jeg skrive her? Og så blir det pil. Det f av x, dx lik dg av u, du gange du dx. Det regelen her. Det nå satt jeg en firkant sånn, det betyr at nå ferdig. 1, 2, 3, 4. Men hva skal vi stå her? For vi har jo alltid noe sånn pam, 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 pam. Og hva foreslår dere at vi skriver her? Når vi utleder den her, hva var triks 1? Hva var triks 1? Da brukte vi det faktum at f av x var det samme som har en forenklet versjon av seg selv. Så hvis vi skriver da bare at f av x lik dens egen forenklet versjon, der u en eller annen kjerne.
Da dette resultatet. Altså, det her kan du skrive sånn hvis du vil. Jeg vet ikke om det er et offisielt ord, men jeg ser på det her som en forenklet funksjon. Forenklet funksjon. Med en viss kjerne, der u er kjerna. Men, hvorfor skriver jeg her bare opp fire regler? Jeg mener nå å huske at vi hadde noe fryktelig mange derivasjonsregler som vi lærte om i det kapitlet her. Hvorfor ikke de, fortjener ikke de å bli med? For eksempel, la oss ta disse, dere trenger ikke å slå opp på side 144, det kan jeg gjøre for dere. Men, disse reglene her, de har vi satt en rød ramme rundt og greier. Hvorfor fortjener ikke de en plass blant de fire? Hvorfor fortjener ikke disse derivasjonsreglene der en plass blant de fire? Ja. Ja, det helt riktig det, men jeg tror ikke noen hørte det, så jeg skal si det. Det fordi at du kan bruke regel nummer 1 for å utlede den øverste. Og hvilken regel skal vi bruke på denne her da, for å komme dit? Ja. Vi bruker den samme, bruker den nummer 1. Og nummer 1, 2, eller 3, eller 4 for å bruke denne her da? 1, 2, 3, eller 4 for å finne at denne der er lik denne deriverte? 1, ja. Fordi at kvadratrota av x er det samme som x opphøyd i? En halv, ja. Og da er det bare å bruke en karen her. Ja, ok. Skal vi se om det flere derivasjonsregler her. Og så kan vi se her. Den her, la oss se på den nederste der. En konstant. Her skal jeg vise noe lurt. Dette er veldig viktig. Se på 144. Dere kan faktisk nesten gå tilbake igjen på 144. Og så skal vi gjøre en liten ting som ikke står i kompendiet. Dette kan faktisk være litt lurt. Og da sier, ok, min påstand er det at den regelen der, den nederste der, altså den her, den dekkes en av de fire store. Og hvilken av de fire store er det den vi kan bruke her nå? Dette her er jo et produkt, det. Ser dere det? Og dette her er et produkt. Vi skal ta en k gange g. Ja, da bruker vi produktregelen, da. Skal vi se om vi får det. f av x er lik k gange g av, hva som står, g av x. Sånn, da blir det her vår u, og det her blir vår v. Og så tar vi og deriverer, da. Det blir jo u derivert gange v, pluss u gange v derivert, er lik. Hva er en derivert av u? Hva er en derivert av k? Det er null, ja. Null gange v, whatever v er, så er det fortsatt null. Null gange noe er fortsatt null. Pluss u, som er bare vår k, gange v-derivert, og det er samme som g-derivert. Altså, k gange g av to strekk foran og to strekk bak. Dette kan dere, om dere vil, skrive på side 144. Det er bare to linjer med regning, så er vi i mål. Hva er konklusjonen? Alt vi trenger er egentlig disse fire her. Og så fire her, da er alle så andre reglene ligger innebakt i disse fire reglene der. Og så kan vi huske på at disse to her er litt beslekta, i den forstand at de er u og v og begge to. Så den her er litt lik, men den her er en sak for seg selv, og den her er en sak for seg selv.
Men det eneste vi trenger disse fire reglene, og det skal vi I neste time hjelpe dere med I øving 6, når jeg og hjelpelæreren her og hjelper dere med øvingen.